Dette er første forelesning i retorikk. Og her skal rett og slett være en introduksjon til retorikk, og hvordan retorikken ser på kommunikasjon som handling. Utgangspunktet for hele den forelesningsrekka som jeg har laget, er en bok som er utgitt av Jens Kjeldsen, som heter «Hva er retorikk?». Og den ble utgitt våren 2014, og den synes jeg var såpass ok og lettfattelig og egentlig ganske gøy å lese. Så jeg tenker at den kan være tekstgrunnlaget for forelesningsrekka som jeg holder nå. Så hvis du har lyst til å fordype den og lese litt mer, så kan jeg anbefale å låne den på biblioteket. Du har kanskje hørt før at retorikk, det er kunsten å overbevise. Gjerne også overtale, men overbevise, det handler jo om å kunne bevise noe. Så retorikk, kunsten å overbevise. Men hva betyr egentlig det? Altså, før vi snakker om hva det egentlig betyr, så er vi nødt til å gå litt inn på hvordan retorikken ser på språket. Og det som da er viktig, det er at retorikken ser på språket, eller kommunikasjon som menneskelig praksis. Retorikken snakker om hvordan handling foregår gjennom kommunikasjon, og hvordan det er snakk om menneskelig praksis. Så når man skal kommunisere noe, så gjør man noe. Det er også snakk om å gjøre. Det er snakk om å handle når man kommuniserer. Vi snakker altså ikke om teori, abstraksjon, eller, ikke sant? Vi snakker om noe som er praktisk, handlingsorientert og også pragmatisk, som vi gjerne sier. Pragmatisk betyr praktisk og handlingsorientert, i motsetning til teoretisk. Og som Kjeldsen skriver i sin bok, så snakker han om at hvordan det talte ordet har startet kriger. Hvordan det talte ordet minner de fallende, hvordan man gjennom kommunikasjon vinner rettsaker, og også gjennom sin formuleringsevne og sin kommunikasjon skaper seg sentrale posisjoner i samfunnet. Og det er det retorikken handler om, hvordan dette her foregår. En kar som står sentralt i retorikkens historie, det er Marcus Tullius Cicero, eller Cicero. Noen sier Cicero, men på latin så sier man da altså Cicero. Så han ble født 3. januar i 106 før Kristus, og døde 7. desember 43 før Kristus. Det er ifølge den gode oppslagssiden Wikipedia. Men jeg tror også, hvis du sjekker kilden, at du vil finne han levde på denne tiden her. Han nevnes i Kjeldsen sin bok fordi han er kjent for de katilinariske taler. Og hvordan han i disse to talene avvirger et statskupp som er forsøkt gjort av en som heter da Katilina. Her ser vi et maleri fra 1888 av en som heter Cesare Macari fra Italia, som viser altså hvordan Cicero, grand karen her da, eller Cicero, fordømmer Catilina her. Sitter han der, oppvikler han alene, og så får han høre det. Og tilbake til han der luringen. Og det, denne talen, inneholder tidenes mest berømte innledning, og jeg skal lese litt for deg. Her står han, karen, og så sier han: «Hvor langt, Catilina, skal du strekke vår tålmodighet? Hvor mye lenger skal vi la deg rase? Når møter galningen veggen? Enser du ikke nattevakten på Platin, patruljen i byen, frykten som sprer seg, at gode menn står sammen, at senatet møtes her på et sikret sted, hva disse mennene røper med sine blikk og sine miner? Skjønner du ikke at planene dine ligger for dagen? Ser du ikke at sammensvergelsen er lammet, fordi alle her vet om den?
Hva gjorde du i natt? Hva gjorde du natten før? Hvor du var? Hvem du tilkalte? Hva du bestemte? Hvem av oss tror du ikke vet det? Sant? Her er det... Dette står han da og sier, og hovedpoenget er jo da at Cicero vil ikke opplyse, komme med opplysninger her, men han vil skremme og vekke. Han vil rett og slett liksom skremme han der luringen som sitter her, og si, tror du ikke at vi vet hva det er du holder på med? Sant? Og det er da et godt eksempel på hvordan retorikken ikke ser på informasjonen nødvendigvis, men også på funksjonen. Det skal jeg komme litt inn på her. Men et annet eksempel er jo dette her, det er litt kaldt her. Hvis noen da sier det er litt kaldt her, så kan det bety at det er litt kaldt. Altså det er det er konstatering av et faktum, det er litt kjølig, det er kaldt. Men det kan jo også ofte bety være et spørsmål eller et ønske, at det er en kommunikasjon som handler om hvor man egentlig ber om, kan du være så snill, lukke vinduet. Det er litt kaldt her. Jeg kjenner igjen det. Så retorikken den ser på kommunikasjon som mer enn bare å overføre informasjon. Retorikken er opptatt av språkets funksjon. Den er opptatt av språkets sosiale funksjon som påvirker og administrerer betydning, altså mening, og den språklige funksjonen som tilpasser forestillinger og tanker til menneskene, men også menneskene til tanker og forestillinger. Altså skape mening, hvordan språket skaper mening. Så definisjonen da er, hvis man skal komme med en definisjon av retorikk, så kan man si at retorikken handler om hvordan mennesker gjennom pragmatisk kommunikasjon tilpasser seg sine omgivelser. Og da husker vi jo at ordet pragmatisk betyr nettopp praktisk handlingsrettet. Det som også er fint, og som Jens Kjeldsen får fram, det er at det, når vi da ser på hvilken funksjon en kommunikasjon har, så kan vi også se at funksjonen er med på å definere hva slags sjanger teksten hører innunder. Det er litt sånn, hvis funksjonen er å lovprise kjærligheten, eller lovprise en kvinne, så, ja, så er det kanskje da et kjærlighetsdikt. Hvis funksjonen er å sørge for at folk som er lei seg under en begravelse får trøst, ja, så er det en begravelsestale. Ikke sant? Det er noe med at når vi skal utføre en oppgave, en funksjon, så benytter vi oss av sjangre. For å trøste, så lager vi en trøstefise. For å vinne tilslutning, så holder vi en politisk tale. For å formidle en nyhet, så skriver vi en nyhetsartikkel. Når vi studerer retorikk, så studerer vi altså fremfor alt tekster og kommunikasjoner, altså bilder. Ikke sant? Når vi snakker om tekster her, så snakker vi jo ikke bare om bokstaver og ord, men vi snakker også om bilder og lyder, altså alle mulige former for kommunikasjon, eller medieprodukter, hvis du holder på med media. For her jobber vi jo med dette som vi i norsken snakker om i forhold til det utvidede tekstbegrepet. At en tekst ikke bare er et ord, men også bilder eller lyder eller, og så videre. Og retorikken undersøker da altså ikke bare hva disse tekstene betyr, men fremfor alt deres funksjoner og hvordan disse funksjonene blir fylt ut. Altså hvordan tekstene utfyller den funksjonen de skal ha. Og det for også, og det innebærer jo også at en retoriker må vurdere hvor godt en ytring utfører sin funksjon. Altså, er dette et godt kjærlighetsdikt? Er dette en god trøstevise? Ikke sant? Så vi gjør en kvalitativ vurdering. Fungerer denne talen her? Hjelper nyhetsutsendelsen oss til å forstå verden? Eller bruker den mest plass på å underholde oss? Gir den politiske taler gode og overbevisende argumenter for sin sak? Eller er det bare tull som kommer? Ikke sant? Så dette er spørsmål vi stiller oss, og som vi vurderer, hvor vi gjør kvalitative vurderinger, godt eller dårlig.
Når du skal overbevise noen, eller bedrive retorikk, så har du altså tatt tre oppgaver. Det er Kjeldsen også opptatt av. Du må belære, altså du må informere, du må få folk til å lære noe nytt. Du må belære, altså dosere, som man sier på litt latin. Du må behage, altså du må være ok å høre på deg. Det kaller man delektare. Og så må du bevege. Du må movere, altså bevege. Du må altså si noe nytt, eller komme med noen fakta. Du må si det på en måte som gjør at det er behagelig å høre på. Og så må du da flytte den som hører deg, ikke sant? I for eksempel at man mener en ting, og så plutselig får du den da til å mene noe annet, for eksempel. Eller få en tilhører til å vite en ting, og så lærer han noe nytt. Da har han beveget seg fra liksom uvitende til vitende, ikke sant? Og dette er da oppgavene som kalles officia oratoris. Det er altså dosere, delektare, movere. Dosere, belære, delektare, behage, movere, bevege. Og dette er da altså retorikkens oppgaver, tre oppgaver. Ok, da har vi kommet til en oppsummering. Det vi skal da egentlig si at vi har lært nå, det er at retorikken er opptatt av kommunikasjon som handling. At du gjør noe. Og når du handler, så skal du altså belære, behage og bevege. Det er det en retoriker skal gjøre når den handler ved hjelp av kommunikasjon.